Hejsan folkens och välkommen till en ny episode. Och i, eller episode är kanske fel att säga. Men idag ska vi i alla fall vänta lite. Vi ska spela lite Overwatch som ni ser där. Där. Jag liker det, jag vill ha kamera. Så jag tänkte att jag skulle checka YouTube. Jag ska checka YouTube. Så. Fortnite stream, det är fel. Dream Team. Ok, jeg kan i alle fall fikse på den der. Skal jeg se om det er noen som ser på. Ingen som ser på. Hvorfor? Folkens. Er jeg direkte eller koblet til Airplay? Du skal ikke være på. Oi. Wait a little bit. Wait a little bit. Wait a little bit. Der er vi. Jeg tenker at jeg skal finne noe. Ok, men i alle fall så skal kvaliteten 720 til 60. Kan jeg ikke. Ok, kanskje jeg skal laste ned en app som heter Skaperstudio av YouTube. Da skal jeg sjekke noe. Oi, hvorfor? I alle fall så kan jeg gjøre sånn. Så kan vi starte. Så kan vi starte Overwatch. Og så skal vi finne ut, skal vi lage et game? Nei, det skal vi ikke. Vi kan ta 3v3. Nei, 6v6, mener jeg. Så søker jeg. Ok. Skaper studio. Skaper studio. Ingen treff. Wow. Kjøp en iPhone 5. Skaper studio. Vi søker YouTube. YouTube. Her kommer det opp YouTube, Google Inc. YouTube Studio. Der har vi den. Da kan jeg sjekke greier. And I need a self-night. Just a shout-out to my mind. That's all. Oh-oh. And I need a self-night. Just a shout-out to my mind. That's all. Oh-oh. And I need a self-night. There's no shadow to my mind, there's yo. Ay, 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 ay
och där och göra sån här och jag prövat det och där. Det funkar väldigt dåligt. Men det är grejt. Nu kan jag göra sån. Och så kan det rätt, nu kan det rätt. Se vad jag gör på min telefon. Det är väldigt bra. Jag må väl göra som. Okej. Okay. Så här är den appen. Stötte för iPhone 10 faktiskt. Din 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 din. Ha. YouTube studio. Ja, den heter så för när jag står så där till mamma. Jag sa Nå får du Fjordland havregrøt I mindre porsjon. Grøten. Ok, ser tid minutter. Ja, veldig bra. Og jeg har 108 spillinger. Yay. Endring I antall. Oi, jeg går opp I abonnenter. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn her, så går jeg inn på den her, så. Så gjør jeg meg sånn, ja. Ja, så gjør jeg meg sånn. Trykk på den. Og så den der. Så. Er det nede som for deg? Over og alt. Stream, den lenge til I spillelister. Skal ligge I gamle stream, gamle etiketter. Kategori, spill, standard YouTube-lisens, tillatt kommentar, brukere kan se vurderinger for denne videoen. Tillatt innbygging. Aldersgrense? Nei. Slett fra YouTube? Nei. Så lagrer jeg. Sånn. Nå skal vi lukke deg. We do that, og så gjør vi sånn. Så skal vi starte å spille. Fordi! Ja, fordi! Jeg skulle, det var ikke det jeg skulle. Fordi jeg har... jeg har lyst til å vite hva som er litt sånn annerledes I forhold til det det pleier å være, da. Ja, fordi... Har du lyst til å vite det? For hvis dere vil det... Så kan jeg muligens vite det, si dere det. Det I hvert fall noe som står I titteren nå veldig snart. Og så avansert innstillinger, så blir det. Er det ny det så for meg?
Sånn. Fordi... Jeg har rett og slett, eller pappa har kjøpt noe til meg. Og et hint er liksom det der. Sånn. Et hint er å refleshe siden og se hva titteren er. Ok, klar, ferdig, gå! 50 lootboxes. Jeg... Skal åpnes. Har rett og slett... Eller pappa har kjøpt noe til meg. Og et hint er så, liksom det der. Så, er dere klare? Vi åpner på da klokka er 18.30. 3 minutter. Skal vi se. Ok, klar, ferdig, gå! 50 lootboxes. Jeg skal åpnes. Så skal jeg... Så, er dere klare? Vi åpner på da klokka er 18.30. 3 minutter. Kom igjen! Det kommer til å stå her! Bare vent, jeg skal ordne nå. Det kommer til å stå her. Bare vent. Skal den nå. Egentlig så kan jeg gjøre sånn. Cirka 2 minutter igjen. Skal vi se? Nå er den svart. Så kan jeg gjøre sånn. Cirka 2 minutter igjen. 29 er den. Skal vi se. Nå er den svart. Ok, nå kan dere egentlig følge meg selv. Så kommer den spennende tiden. 29 er den. Når? Verdensproblemet er ingenting, fordi I do that. Sånn. Nå kan dere egentlig følge meg selv. Så. Det er ikke lenge igjen nå. Nå skal vi det. Og det åpner. Vi starter med det her. Og den her var kul. Verdensproblemet er... Åh, den var veldig søt. Det burde egentlig vært cute. Ok. To blå. Hvis ikke jeg får én legendary på 50 lootboxes, så vet jeg ikke, ass. Hva skal vi gjøre med livet? Og det åpner. Vi starter med det her. Og den her kule. To epics, epic coins og en emote. Men det er tett. Ok. Og den der kul, da. Se, heroic skin. To blå. Hvis jeg får en legendary på 50 lootboxes, så vet jeg ikke, ass. Hva skal du gjøre? En epic til.
2 epics, epic coins og en emote. Epic coin, nå får jeg coins. Se. Om det kul da. I'm Swordash! Get something to say! Maha! Så mye coins jeg får da. Da må jeg bare kjøpe meg noen legendary, ass. Nå får jeg coins. Mange legendary tror dere jeg får? Og emote. Keeping you safe. Om det var faktisk ganske kul da. Legendary coins. Wow. Det der var godt, ass. Mange legendary tror dere jeg får? Og emote. Keeping you safe. Om det var faktisk ganske kul. Det er ikke fucking noe jeg har lyst på. Nei, jeg mener legendary, så mener jeg legendary skins. Åh, jeg får enda sånn her. Oh my god! Oh my god, this! Boom! Legendary igjen. Åh, det er den motsatte av den jeg har. Ja, Sigurd. Det er liksom den jeg ikke har lyst på til å ha, da. Nei, men legendary, så mener jeg legendary skins. Så vi har én. Oh my god! Oh my god, this! Vi skal gå gjennom alt. Åh, det er motsatt av den jeg har. Ja, Sigurd. Vi må bare gå gjennom alt. Åh, det her kommer til å... Åh, den her var kul, da. Den skal faktisk tripose. Den skal faktisk ta. Jeg spiller andre i Winston, men hvis jeg spiller Winston, så er den kul, da. Highlight intro. Vi skal gå gjennom alt. Jeg har gått gjennom halvparten allerede. Hvis jeg spiller Winston, så er den kul da. Er det fort? Hvorfor går det så fort? Vi skal gå gjennom han. Coins igjen. Jeg har gått gjennom halvparten av lurerede her. Si at det er noe fint da. Hvorfor går det så fort? Det er akkurat den jeg har hatt lyst på så sykt lenge. Hvorfor er det igjen? Hvorfor får jeg bare epic? That's the names. The names McCree. Se at det er noe fint, da. Det er akkurat den jeg har hatt lyst på så sykt lenge. Er det det? Hvorfor får jeg bare epic? Oh! That's the names. The names med kong. Og coins. Hvorfor har jeg fått så mye coins? Jeg har fortsatt én. Legendary. Skin. Altså, jeg har fått to legendary. Snakker right, sånn. Rate oss som legendary, men... Legendary selv til skins. Ok,
Og Legendary og Epic. Jeg har fortsatt en. Wow! Jeg snakker rate som Legendary, men Legendary tekst skins. Equip! Oh my god! Legendary weapon. Jag vet det. Wow! Jag orkar inte mer, ass. Equip. Oh my god. Åh. Två skins. Og så får jeg den etter. Jeg orker ikke mer, ass. Og så får jeg så mye coins til. Og så en legendary til. Equip. Debon. Tre. Jeg tenker fem. Vi har 13 igjen. Nå har jeg lyst på fem. Og så får jeg den etter. Ok, jeg skal bare kjappe meg igjennom. Jeg håper jeg får en legendary til da. Det håper jeg veldig. Og så får jeg så mye coins til. Og så en legendary til. Jeez. Equip. Divo. Say cheese. Tre. Jeg tenker fem. Jeg har nesten 2000. Nå er jeg litt på fem. Ja, jeg vet hva, jeg må ha den her for at jeg har så mye, for at jeg får bare coins. Ok, jeg skal bare kjappe meg igjen. Jeg håper jeg får en legendary til da. Det håper jeg veldig. Så får jeg så mye coins. Så en legendary til. Nå mangler jeg 40. Så er det 2000. Say shoes. Fy søren, ass. Det er bare helt sykt. 6 igjen, og jeg har fått 3. Jeg må ha den her, for jeg har så mye. For at jeg får bare coins. Nå mangler jeg 40. Så jeg har 2000. Det er bare helt sykt. 6 igjen. Og jeg har fått 3. Fuck you coins. Denne gangen. 2 lootboxes igjen. Men nå her skal jeg ikke se. En, to, tre. Åh, jeg får bare dårlig. Her er kult. Nå skal nå her. Jeg bare sånn. Hvor er han så? Jeg får bare dårlig. Shit, ass. Ok, jeg begynner å spille Hanzo, ass. Vil du at vi skal begynne å spille et game? Nå skal jeg... Jeg bare sånn... Jeg dør. Hvor er Hanzo? Shit, ass. Tølke det her. Vi. Vil du at vi skal begynne å spille et game? Så kan jeg begynne på det. Jeg dør.
Jeg vil starte å spille et game. Vil dere? Kan jeg begynne på det? Så skal jeg det, hvis dere vil. Skriv i kommentar, eller kommentarfeltet, skriv i chatten. Quintuple kill. Så skal jeg det, hvis dere vil. Skriv i kommentar, eller kommentarfeltet, skriv i chatten. Man liker at det er en ulv. Ok, vi skal starte et game. Vi skal starte et competitive. Er det noe som ser på? Det lurer jeg veldig på. Skriv dere. Vent, jeg må bare... Trykker shot, sånn. Skriv i chatten om dere vil at jeg skal det. Så har jeg tatt Hanso. Ok, vi skal starte et game. Vi skal starte et... Åh, da skal jeg spille... Åh, nice. Er det noen som ser på? Det lurer jeg veldig på. With honor. Skriv dere. Vent, jeg må bare... Vet du hva, dere? Jeg må bare emote. Skriv i chatten om dere vil at jeg skal lade. Så har jeg tatt Hanso. Ok, vi skal starte et game. Da skal jeg spille. Tenk at jeg fikk to legendary skins til Mercy. Tenk det! Det er sykt. Er Mercy så populær å spille av? Kan ikke være det vel. Tenk at jeg fikk... Det jeg ikke skjønner er at jeg fikk to av midt i en kant. Det er digg. Jeg vet at det er populært å spille Ana. Men jeg visste ikke at det var populært å spille... Og spille... Det jeg ikke skjønner er at jeg fikk... Mercy! Men... Det er midt i en kant. Det er digg. Men... Jeg vet at det er populært å spille... Så jeg vet ikke, jeg. Jeg vet ærlig. Jeg skal bare ringe en venn. Ring en venn. Ring en venn. Få spille med han. Er du gæren, så er du gæren. Er du gæren, da er du gæren. Ding, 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 ding.
86 hvis folk lurer på hvilken level jeg så jeg 86 Lone Wolf Comes owner With honor With redemption Nanya Hataya Adia, Adia! Ikke si at jeg dårlig med han, så... For da må jeg faktisk bytte. Jeg har ikke lyst til å bytte jeg. Jeg liker han, så. For i competitive må jeg spille noen jeg kan. Ok, jeg må bare spille healer. Det blir Mercy. Så får vi prøve det nye skinnet. Kult. Se, ta skade! Mercy tar skade, det lenge siden. Nerf this! Eller, hva skal jeg egentlig gå? Vi trenger en... attack. Eller vi trenger en defense. Hanzo er at hvis du skyter hvis du skal skyte noen foran deg, så kan du skyte rett ned på bakken der, for eksempel, så går den dit da. Så nå kan jeg gjøre sånn. Nå gikk det ikke det fordi det var en trapp da, men det i alle fall sånn man gjør en god Søren! Eier alle i Hanzo. Powerpoint! Ah! Ah! Sa! Sa! Sage!
brother. I promised you. Kom igjen, blå, kom igjen, ditt. One versus zero. Are we afraid, Mickey man? Me? I grow tired of waiting. Greetings. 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 Fire to my will. One. Let's go. 3, 2, 1, let's go. Brrr. My objectives are so cute. Oh my god. Your objective is so cute, cute. Start over at the beginning. Run! I've reached the objective. Let's coordinate our efforts. Det der var bare flaks. With honor, we redemption. Voice lines. Sange. Hvorfor I søren? I am not deterred. Jeg føler at den junkraten går bare for meg. Det noen som enig? Jeg var med I laget, så klar, den putser å ta over point, og så tar de andre over point igjen, og så drøper vi dem sånn at de ikke klarer det. Og så sender jeg en ult inn til dem. Traceren deres gikk inn I ulten min. Oh my god. Det var funny, ass. Dragon. Dragon strike! Dragon strike. Dragon strike.
Hot dog. Yeah. You're yes. Oh yeah. Kom igjen, lag! Vi må drepe dem, sånn at vi kan vinne. Vi må drepe dem. We have to kill them all. All system, check out! All system, check out! Kom igjen, du eneste er på point, du må klare å holde deg. De to som er på point nå, dere må klare dere. Til Winston kommer. Nå har Winston kommet. Og nå er jeg her, så nå er vi fire. Fire mot to. Nå skal vi klare oss. Spesielt når vi har en profanso her. Åh, det er to mot en. Jeg tror de to jeg har spilt er Wikery. Hei, det heter Seppo. Dere som ser på, kan dere være så snill og skrive noe i kommentarfeltet eller i direktchatten, for at jeg har lyst til å snakke med dere. Please. Takk. I'm too cute for you. Win, top, win. Det er ganske bra. Ok, nå skal vi gå igjennom. Jeg har fått noe til alle karakterene. Ok, vi går til Ana. Skin. Den. Ingen av dem har lyst til å bruke. Ok, vi har fått noen voice lines. Children behave. Går igjen. Old soldier. Defend objective. Hallo. Hva skjedde? Han tok mye av for deg. Ja, så jeg har fått egentlig ikke noe særlig til Bastian. Så har vi Sprice til Bastian som vi fikk. Ikke noe særlig morsomt. Voiceline. Pistolen. Nei, takk. Try me. Spare me the commentary.
don't get back. Ikke kom tilbake. Why? I want to come back. Sprays. Oni. Takket. Tar. Vi kommer ikke. Ok, så det Claude. Så kan jeg bare gjøre sånn. Så har jeg fått et skin til deg, og det var den. Ja, den tar vi. Sprays. Så skal jeg ikke se igjennom mer. Hvor? Sprays trenger vi ikke å se på. Jeg skal bare gjøre sånn, sånn. Og så skal vi gå på McCree. Så er det meg. Ok. Hey, chill out. Amazing. Amazing. Ok, vi kan se på Valkyrie. Se her, Valkyrie. Og den her har jeg fra før. Det er kult da. Jeg likte den, men... Så ser liksom den sånn ut. Oh my god. Kjell, ass. Ready for battle. Jeg har den, ja. Ja, den skal vi bruke. Den synes jeg er fin, ja. Så er det Moira. Klassik. Her fikk vi den. Da bruker vi den, I think. Nå jeg kommer til å si, jeg spiller så lite Moira at jeg kommer ikke til å kjøpe et skin til Moira. Men hvis jeg får et, kommer jeg til å gjøre ut på det. Ok, så er det Fara. Nice. Bra, Fara. Victory pose. Shrek. Typisk Reaper. Bare... Any last words. Åh, den skal jeg si i tilfelle sånn... tilfelle det kommer sånn funny moment. Tandem! Tandelert! Tandelert! Vi er alle dyr. Da vet vi. Det vet vi alle. We're all soldiers now. Let's play. I think you're a mess with the best. No. Balance. Done. So go to Torbjørn. There I was. Summer said they require. Fikk jeg ikke en sånn I'm Swedish? Jeg bare, hvorfor kan jeg ikke, dere, jeg spilte et game før jeg streamte, og da fikk jeg cuten til Torbjørn. Jeg vet ikke hvordan jeg fikk den. Men, fy søren, det var flaks. Det er den første cuten min. Widowmaker. Et vanlig sånn skin. Så er det Winston. Der har vi fått et skin, Red Planet. Ok, jeg kan bruke den. Jeg kan bruke den. Ikke noe ape... verk, holdt jeg på å se.
Noe apejobb. Sen jeg tar den siste. Så skal vi se om vi kan, skal kjøpe noe. Nå skal vi se. Er det noe jeg har lyst til å kjøpe for 2000 coins? Jeg har ikke lyst til at det er det som er dette. Det er så mange dårlige skins også. Hvem er det? Jeg er litt grann glad i Reaper, men han har liksom ikke noen kule skins. Solder. Kan se. Det er liksom ikke noen som er kule også. Det er det som er at det eneste er kult er jo den. Vi kan se på Junkrat. Jeg vet jeg har Betchart. Ja. Det er så vanskelig. Jeg kan kjøpe Oni. Men så er det sånn at jeg er ikke god nok på Genji, liksom. Så jeg tror i mining match å sjekke hvem jeg kan være god med. Jeg kan sjekke på McCree, for jeg føler at jeg er ganske god med McCree. Liksom, jeg vet. McCree er en du nesten aldri spiller. Men vi kan se på den skinsa til han. On the Rage, den White Hat, American, den kan jeg ikke. Det som er at jeg har liksom lyst til å vente da, til jeg kan kjøpe den, men det er så lenge til. Hva er det nærmeste event som kommer? Det er vel den, Black. Den her. Jeg venter da den her kommer. Det er liksom dette. Jeg føler at det er den og den. Widowmaker. Jeg vet jeg har den her. Nå kan jeg kjøpe Odette. Det er sånn at det er liksom... Roadhog. Butcher, den der er faktisk ganske kul. Ja. Den har mest lyst på den her. Men er våpenet da? Hva er forskjellen? Ingenting. Den, ingenting. For det sånn her er at jeg liker ganske godt den her. Og den. Men liksom, hvem er det jeg bør ta? Skal jeg ta Butcher? Det er Butcher. Eller skal jeg gå Shark? Eller skal jeg gå den der?
eller den? Vad syns dere? Er det tre som ser på? Dere må skrive. Hvis ikke dere skriver, så skjønner jeg liksom ikke. Er det fordi at jeg har dårlig innhold? Kan jeg bare fortelle meg? Jeg har lyst til å vite hva jeg må gjøre bedre. Rudolf, jeg har litt lyst på den da. Dere er for trege. Jeg kjøper den. Sånn, det den kjøpt. Hva er Stian? Give me one of your cool skins. Se om jeg kan kjøpe da. Nå kan jeg kjøpe Black Cat. Luna. Catforge. Nei, jeg liksom... Torbjørn. Blast. Yeah. Soleklart, det her er den andre jeg kjøper. Sånn, da har jeg kjøpt dem jeg kjøpte nå. Det er dem jeg skal prøve nå. Det var... Hva var det jeg kjøpte da? Roadhog og Torbjørn. Nå skal jeg... Torbjørn og Roadhog. Fy søren, det her er kult, ass. Ok, det her er faktisk så fornøyd med. Er det å dø? Kill me. Ok, vet du, det er mye lettere å bare gå og drepe deg selv. Ok, den her er faktisk ganske kul. Så er det Torbjørn. Oh yeah. Wow. Ok, vet du hva? Hvem skal jeg spille? Torbjørn eller Roadhog? Dere bestemmer.
Torbjørn eller Roadhog? Vet du hva? I training match så skal jeg gå Torbjørn. Kanskje jeg bare skal gå Torbjørn. Ok, der var det en sniper. Pappa! Kom! Jeg fikk to, eller tre. Ja, den ligger oppe. Jeg skal ta den med ned. Kan jeg vise deg? Mamma, jeg fikk den her, og den. Og så hadde jeg så mye at jeg kjøpte den, og den. Jeg kan vise deg dem da. Den der får jeg ikke vits. Men jeg får vise deg deg, den her. Og så er det han. Har du lyst til at vi skal prøve å få tatt en tur på Beitostølen før det blir sommerferie, eller? Ja. Mens den der snart. Og så er den her. Ja. Og det er liksom, det her er healing, det er bare pistolen. Og så kan jeg vise deg hvordan det ser ut in-game, da. On a scale of 1 to 10, how is your pain? Og den jeg liker best er han og han. Nå kan jeg vise deg den her. Hvorfor kunne du ikke vise den? For at det var noen som hadde allerede valgt den. Så nå skal jeg spille han. Ja. Kan du ta med en brus til meg og sette den der? Nei. I foresee great things for you. Heia! Åh. Folkens, jeg skal... Siden ikke dere svarer, så blir det at jeg velger. Jeg velger Torbjørn. Elsker jeg. Jeg prøver Torbjørn først. Nei, ja. Pappa, jeg fikk så mye coins at jeg fikk først 1000, og så fikk jeg 2000. Og så fikk jeg to legendary skins til Mercy. Et til Hanzo. Og siden jeg fikk 2000, så kjøpte jeg et til Torbjørn og et til Roadhog. Roadhog er hans verre grisnøte. Jeg vet hvem alle er. Husk. Du vet han som hadde en sånn turret-mamma, som jeg sto og slå på med hammer. Han er svensk. Han er Torbjørn. Men, ja, Torbjørn.
Jeg sa at han heter Torbjørn, med en ø. Eller O med to prikker, da. Jeg drepte en med en gang. Jeg har bronze i kills, og så gull i objective kills. I have plans for you. Ja, hallå igjen. Jeg føler meg så lav når jeg spiller Torbjørn. Ja, jeg vet at han er den laveste i spillet, men... ja, lav. Oi, allerede har jeg ult, faktisk. Og det er bare... Det har ikke gått... Det har så vidt gått et minutt. Da har jeg gjort det bra. Hvis du lurer hva ult mamma er, så er det en special edition, eller special ability. Søren. Da lærte ikke mamma noe nytt i dag. Jeg? Ja. Ja. Har det. Jeg trenger lys. Hei. Du må hente den selv. Ja, det er andre siden av boksen. Nå fryser jeg ihjel av meg, meg, meg. Nej, nej, jag vill inte dö idag. Jag vill inte. Feige mig, feige, feige mig. Torbjørn kill molten core on effect. Weapon accuracy. Turret kill. Okej, det är bra. I like Torbjørn, ja. Ja. Ja, det er ukjent nummer. Hvem var det? Kan det ha vært One Call? Ringer One Call folk? Vi vant i alle fall første runde. Så skal vi se om vi klarer å få... Hvis vi får ett poeng, så har vi egentlig vunnet. Og da har jeg vunnet 3 kompetitivt, og tapt 1. Det er ganske bra, da.
pappa, da må bare snakke til kamera. Takk for alle dere fire som ser på. Selv om ikke dere skriver, så er jeg veldig takknemlig for det dere ser på. Og følge med på hva jeg gjør. Vi må slå 65-1, så vi må ha 65-2% for å vinne. Turretten ble tatt, heldigvis. Det bra. Ikke for dem, men for oss, er det da. Jeg tror og håper. Skal jeg vente på healeren vår? Er det Emerson? Eller er det på deg? Jo. This is gonna make you feel better. Oh my god. Fløten er ute. Det er bra. Fløt out. Oh my god. Hæ? Ja? Skal vi ta med oss Kasper og pappa, eller? Ja! Smak det. Så bra at de har planlagt alt, da. Wow. Det er så typisk deg. Om en måned skal vi dra. Woohoo! Altså i april. Mm. Pappa skal be deg fri fra skolen, og pappaen til Kasper skal be fri ham en dag. Så vi kan reise på torsdag kveld. Så derfor du på torsdag kveld? Og ja, sånn at vi har fri på fredag. Ja, vi reiser etter pappa kommer fra jobb på torsdag, og så... Skal vi være der til mandag, eller til søndag? Og så drar vi på søndag kveld? Vi drar på søndag sånn 4 kvelder. Ja. Så vi får litt søndag. Er det masse snø der enda? Da tar jeg med skia mine. Og akebrettet sånn at jeg og Kasper kan ake sammen også. Ja, folk, jeg føler at jeg gjør det ganske bra nå da, folkens. Oi, vi har vunnet. Hvor mange leder vi nå? Eller har jeg vunnet? Nei, det er jo mer nøyaktig enn jeg hadde. Men det som er... Kasper 1, 2, 3, 4, PL. Jeg hadde forventet at jeg hadde vunnet. Det er jo en millimeter. Nei, faktisk...
så eller nej, kanske lite. Do that. På en sån mellanstor äske. Ja, det ska ska morsan. Jag kan egentligen köra. Jag syns jag gör det bra med tåg. Pappa. Du må søke på Sarpsborg kommune for å få fri. Det er egentlig litt dumt at ikke du kan skrive meldingsboka lenger. Behind you. Oh. Jag missade sån 400 HP. Och så kommer McCreen bak med bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang. Punkt etterpå. Hvor er du så bra? Det er ganske bra at du er sånn bra. Hvor er du så bra? Det er ikke bra at du stekker fra meg. Ikke gå fra meg. Ja, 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 ja. Jeg synes det er dårlig ikke at jeg blir hjemme seg. Åh, stakar. Can't steal candy from the baby. From my baby. Oh, she grew up. Go shake a boo. Go shake a boo. I don't. What you waiting for? Shake a rack. Kom her, Sandra. Det er ikke bra at du går fra meg. Shake a rack, shake a rack, shake a rack, shake a boom.
Where are them? Where are them? Ta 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 ta. Er det ingen som skriver i direkte chatten? Det liker jeg ikke. Det er jeg ikke fan av. I don't know what... Hello. Hello. Hello, og så døden. Eller så startet det. Hello, døden. Eller start. Hello, start. Hello, start. Starting. Hello. Hello. Ska jeg gå Torbjørn? Du. Eller Rotog? Kan, trenger vi healer? Ja, trenger healer. Ok, da går jeg Lucio. Jeg har ikke lyst. Ok, hvis den tok... Den tok tanken min. Siden den tok tanken min, så går jeg Torbjørn. Shikuraka, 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 shikuraka. I'm doing the objective. Shikuraka, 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 shikuraka. Ready to work. I'm Torbjørn. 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 Torbjørn for the life. Og tenk, folkens, tenk å ha golden gun på Torbjørn i magtoni. Ok. Her må jeg ta noe som bare kan gjøre det. Fikk jeg i hvert fall laget mitt til å komme seg inn. Så da går jeg til Torbjørn. Diva. Jeg ser faktisk ganske kul ut da. Det synes jeg.
Ja, första runda klart. Jag känner att när jag först spelar Overwatch så är jag väldigt god. Men det är bara det är få gånger ass. Det där sker att jag är så god som jag är nu. Jag har varit så god för. Det är Cola. Det är cool. Kanske han har sponsrat Cola. Bam bam. Bam bam. Det är cool. Det är Cola, det är Cola. Cola, Cola, bam, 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 bam. Vi kan bara stå här vid ett. Och bara bla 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 bla. Ja, du tog igen då. Nå er det for lult da. Torbjørn hiding panda, my ultimate molten core is ready. Vi må clear point. Gonna clear point. Da kan jeg ulte. Ellers så trenger jeg ikke ulte. Det spørs hvor god teamet mitt er. Jeg trengte ikke ulte. Torbjørn! Blablabla. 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 Bjorn. Larnax. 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 Godt gjort. Veldig godt gjort. Faktisk. We're gonna stay as team. Nope. Nope.
And we're gonna do this. Jag kan säga varför... Placement. Win, top, win, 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 win. Fyra wins. Jag mangler fem kamper. Det ordner vi idag. Idag ska vi ta fem komp matches. Arriving at Watchpoint Gibraltar. Panda. Jag vet lite mer Torbjörn. With every death comes honor. With honor can I be road help. Jag kan liksom inte Bercher eller Icelander, Sands, Kiwi, Classic, da velger vi Bercher, Bukter. Åh, det der var litt umulig. Nå så jeg hvordan jeg ser ut da. Forresten, folkens, er det faktisk tre folk som ser på? Det synes jeg sykt. For at når jeg pleier å streame, så pleier de som ser på å skrive, men det gjør det ikke nå, så jeg liksom begynner å lure litt, jeg. Fordi at det uvant hvordan videoen var i dag, eller? What is it? I want to know it. I need you right now. Bang. Bang. Bang.
Oj, jag hade sån 3 eller 5 HP eller något sånt. Var är nå här? Är det inte här? Åh. Shit, helt random. Nej då, det gör hon inte. Han var faktiskt ganska flink. Ha, lost av det. Hon har klart att ta över 100% på så kort tid. Det ska inte vara möjligt. Ah, I have my ultimate. Och nu trenger bara alla dem att komma så att jag kan ulta. Inte pröva en gång. Han såg ut, va? Det ska han så si på. Han skulle ulte av meg. Jeg tar ikke solen ut, men jeg tar flere. Du skal dø. Du skal ha en masse. Attack commences in 30 seconds. Ah, my friends, watch this horse is standing around. Glory to one. It is not too late to change your course, brother. You may you are not the king. Five, four, three.
Papa. Papa. Kan vi spille Overwatch sammen etter du ferdig med Hearthstone? Si fra når du ferdig, da. Är du färdig snart, pappa? Jag är färdig nu, men jag ser på klockan på 8. Så är det inte... Ja, men kampen jag spelar nu är färdig om 3 minuter.
30 seconds remaining. Akkurat nå ble jeg efter hjemme. Da har jeg spilt 6 av 4-10. Så vi får se på highlighten. Men de tre highlightsa. For de tre jeg har spilt. Det kunne de jo bli helt game her rundt den. Et kill. To kills. Ja, det kunne blitt playoff game, det er jeg enig. Jeg er veldig enig i den. Så er den siste, og så skal vi gjøre sluttet. Kan jeg få telefonen min?
Vi har 52 subs. Takk for alle som abonnerer. Så ha det bra.